Som navnet sier, vokser posen med barnet. Når en treåring skal ligge i posen, forlenger du den ved at overdyna dras ned, men ikke lenger enn at det midterste snorparet knyttes inn under stolpen øverst på dyna. Vi har hele tiden konsentrert oss om tre par snorer, men det er et fjerde par gjemt inn under trekket lenger nede. Når du skal forlenge posen til større barn, tar du det ekstra snorparet ut gjennom hullene. Deretter knyttes de tre øverste snorparene som vanlig, mens det fjerde ekstra snorparet knyttes inn under stolpen helt nederst i fotenden. For å holde posen på plass rundt skuldrene, knytter du de to hempene som møtes midt foran. Den ene hempen trer du inn i den andre og strammer denne til. Deretter festes hempa i klaffen rundt knappen, og du strammer til snora rundt hodet.